Hvilke tanker har du om løypa I dag? Jo, det blir veldig moro da, så det heldigvis ikke så kaldt så jeg trodde det skulle bli på Røros, så det veldig fornøyd med. Det kanskje det jeg mest fornøyd med. Formen fin da? Ja, helt ålreit, så får vi se.